Det er veldig gøy å kunne ta deg med til Peder Lund Gallery I Oslo, hvor det nå vises en utstilling med et tema og en titel som jeg rett og slett elsker. The Art World Types, altså karakterer I kunstverden på godt norsk. Utstillingen som viser verk laget av gresk-amerikanske Lucas Samaras jo én ting. Mer om det senere, men du skal jo også få bli kjent med en annen viktig type I denne kunstverdenen, og det jo galleristen. Peder Lund finnes det ikke mye info om på nett, bilder ei heller, så jeg veldig glad for at han takket ja til å gjøre dette intervjuet. Han har jo jobbet I kunstbransjen I cirka 20 år. Han har hatt en finger med I flere store, viktige kunstsamlinger her I landet, og han har et nettverk som ganske internasjonalt og bredt. Hva ser han etter? Hvordan det å drive et galleri med dette ambisjonsnivået? Og få noen tips til deg som ser på kanskje, som ønsker å komme inn I et gallerifellesskap. Så det egentlig bare en voldsom egotripp, ja. Som man tror og håper og mener viktig for samfunnet.